Men vi av vårt folk ble ropet, vi slapp ikke landets ånd. I natt skal vi komme i drømmen, i morgen med våpen i hånd. Vi kommer, men vi tar med oss en bitterhet ville hår, at mange må kjøpe med livet den jord som alltid var vår. Men efter den grusomme leken som pinte myrdet rev ned, ber vi at landet vi elsker må gi oss kraft til fred. Volden selv må bli hjemløs når folket har funnet hjem, og vi skal virkelig gjøre det brevet som ikke kom frem.